Hver eneste dag så drepes og lemlestes voksne og barn av landminer og klasevåpen. De aller fleste land i verden har allerede sagt nei til å bruke de samme grusomme våpnene, men stormaktene, de har fortsatt ikke tatt et klart standpunkt mot miner og klasebomber. 4. april er den internasjonale landminedagen. Jeg bretter opp buksebeinet mitt og sier at disse tause månedene aldri må brukes igjen. USA, Russland og Kina må vise ansvar og signere konvensjonene mot miner og klasebomber. Og du kan også vise solidaritet, brette opp buksebeinet og ta ansvar du også.